Hey, what's up? Ikke stikk da. Jeg finner ut det at jeg litt sånn der skadet etter all Fortnite-spillingen. Her det sånn, folk sitter og camper, og ikke noe annet, og jeg løper rundt og ser etter kills, og det litt bias. Jeg har fått mye kills da. Jeg har fått en tredje plass med... Fått en tredje plass med 10 kills, og aldri spilt dette før. Det skal også sies da at jeg ved et par anledninger har... Bana. Traff deg hodet der. Ved et par anledninger har snudd meg fort og trodde at jeg skulle bygge en vegg, så jeg kastet en granat inn i en vegg og drø og dabba. Og folk har skytet meg i ryggen, snudd meg og begynt å prøve å bygge. Sniper og en UAV. Got recon up. Oi, det var faen mye folk her. Kom, vis trynet ditt da. Jeg har ikke håpet om alle vennene her vi. Oi, hey, nå er jeg helt ute og kjører da. RTV for resupply. I'm so good. Dette her må du laste ned, Joachim. Det dritgøy. Det er det minste bra aim-trening. Her er det fyr. Enemy UAV overhead. Går det an å klatre opp her? Nei. You're losing ground. Nei, jeg har slappet nå da. Sweet. Come to daddy, motherfuckers. Cash er hyggelig. Det var vanskelig, det var vanskelig å sikte hjem med turbo, men ok. Enemy UAV overhead. Folk sitter jo faen meg og camper overalt dette. Hva dette for noe? Popping power rounds, nice. Hvorfor ikke? Bitch! Det er drittregg ADS på det siktet her da. Hvorfor får du ikke spilt det, Joachim? Gas mask, armor shield, yes. This is good shit. 3 kills off spawn. Sweet. Hva da, at det bare funker ikke liksom? På PC-en din? Enemy soldier incoming. Enemy soldier incoming. Hvorfor ser jeg aldri dem? Jeg prøver oss der. Oh, you motherfucker. Oh, you motherfucker! You're about to be deleted.
enemy UAV overhead. Han landet jo her. Fuck are you? Kan du vente på det gamet her? Jeg har ikke Discord oppe. Kan vi prate etterpå? Her. Fy faen for en rekyl det var på det våpenet her da. Men jeg helt lost. Enemy UAV overhead. Hadde du self-rest, du da? Please, du hadde noe gjest av deg skil. Og sniper. Assault rifle. Jeg tror jeg skal bytte ut denne her. Det var så jævlig treig ADS. Den var litt kjappere. Hallo! Jeg sa ja i stad hvis dere ville ha meg med, men jeg fikk ikke noe svar. What? Hvis dere vil ha meg med, jeg begynte å spille i dag, så jeg jo skikkelig noob. Closing in, relocating the safe zone. 5 kills off spawn. Jeg har grei aim, men jeg fortsatt noob. Dag 1 jeg spiller dette her. Her borte det folk. Jeg hører deg. Oi! Faen var det du skjøt fra? Bak meg. Det så jævlig treig zoom inn på det spillet her. Det litt irriterende. Så vant til på Fortnite, zoomer den med en gang, så kan du skyte. Jeg tar jo faen meg et sekund, kanskje et og et halvt. Å, det funker nå, ja. Da spiller jeg med deg i stedet. Å ja, stemmer det. Jeg glemte at det var respawn her. Jævla camper, ass. Ja, han camper. Det så mange som bare sitter inne i sånne mørke korridorer og venter på at folk skal gå forbi. Jeg savner en sånn der auto-run-knapp. Hvor? Faen, ass. Det var vel det. Jeg hadde en sniper etter. Det var ikke det du skjøt på meg med først, da. Enda et forsøk. Hvor mye penger hadde jeg? Var ikke helt sikker på at jeg har skjønt hvordan det fungerer, men... Ja, men så... Gå da, løp. Der lå det litt.
Enemy UAV overhead. Wow, okay. Vi mangler en da. Du har kanskje en kompis med han der. Det er overraskende nok. Var det en som gikk inn der nå? Eller bare jeg som ser skyene? Og han AFK, eller? Augen digg. Åh, oh, den hadde lynkjapt... Thermal silenced SMG. Folk sitter inne i sånne her steder og camper, vet du. Idioter. Gas is closing in. We're locating the safe zone. Okay, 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 okay. Jeg skal komme meg inn i safe zone. Jeg er på jakt, jeg skjønner du. Det er mye vanskeligere å se folk her, ass. Bare nå hørte jeg skudd her borte. Skudd overalt her. Han er vel relativt close, vel? Der, ja. Eller nei. Skulle da høre så nærme ut? Den der er vel nærmest, siden den kommer på radarene min. Enemy UAV overhead. Trust me, I'ma kill you boys. Jeg vet jeg ikke får noen wins av å spille sånn her, altså, men... Den er helt i grenseland. Vi kan stormhold den. Vent da, jeg skal lære av gamle feil. Skal ikke gå ut i det åpne her. Vent da, hadde ikke jeg en sånn thermal med stormen. Driver med fighter i stormen. Er det travel time på vanlige kuler også? Er det det, Joakim? Der var den.
det var det, vet du. Sikta foran, da traff jeg. Da har jeg lært noe nytt I dag. Skjøyt på deg I sted. 50 remain in the AO. Jeg trodde det var en fyr. Enemy UAV overhead. Så lurt. Ja da. Kom igjen da. Nydelig. Nei! Der var han. Ni kills da. Det I sola, faen. Vi har ikke noe shield. Crap. Vi kan gå inn I en game uten shield. Got gas moving in.
Samme. WC, mellomrom, PK, understrek, indøys. Ja, vent da, jeg løper feil vei. Gas is moving in. New safe zone located. Fuck. A free kills us. RPG is so sjukt. Jeg skal prøve å legge til deg etterpå. Er det en oppi der, eller? Less than 10 enemies remain. Fikk jeg hit? Jeg har en igjen, da. Sju stykker igjen. Skyter en inn der, det tilfelle. Ja, da vet jeg i hvert fall at det ikke noen der. Nei! Så stikker han. Jeg har ikke sett meg. Der ligger den her. Gas is inbound. Drepe han så lenge han driver å kjøre så fort rundt. Det er så mange igjen. Gas is closing. Get to the new safe zone. Last chance, soldier. Kill or be killed. Five remaining. Hva faen er det med nå? Åja! Zona, fitte. Never stood a chance. Good work. Motherfuckers! Min første dag. Hvor mange kills fikk vi? Fuck yes!
14 kill win dag 1 på dette spillet.